Hei, jeg heter Oda, og jeg skal snakke litt om NM i speiding 2021. Årets NM i speiding vil bli gjennomført på en litt annen måte enn det vi pleier, og en av grunnene til det er jo at vi ikke alle kan samles på et sted på en helg, fordi vi ikke kan reise og være mange på et sted. Så da har kretsene sammen med prosjektgruppa laget en alternativ måte å gjennomføre NM på i år. NM blir da delt opp i tre trinn. Første trinnet er den lokale kvalifiseringen. Trinn 2 er finalen 13. juni. Og trinn 3 er superfinalen. Kvalifiseringen i kretsene trinn 1. Kvalifiseringen må være gjennomført før søndag 13. juni. Og antall patruljer som går videre til finalen avgjøres på samme måte som det pleier, altså utifra medlemstallet i kretsen. Og da, når kretsene har gjennomført kvalifiseringen sin, så står de igjen med 2 til 3 patruljer som går videre til neste trinn, finalen. Finalen er da i søndag 13. juni, og blir fasilitert av kretsene. Men de får da en nasjonal oppgave som alle de kvalifiserte patruljene skal løse i løpet av 5 timer. Oppgaven blir offentliggjort på dagen, og oppgavene skal ikke være sånn at det trengs å tilrettelegges alt for mye, men det må være lokal bedømming. Så da er det kretsene selv som bedømmer sine egne patruljer. Og av de patruljene de har kvalifisert, så er det en som blir best, og den patruljen går videre til en superfinale. Og i superfinalen så skal en nasjonal jury gå gjennom de beste patruljene fra finalen. Den nasjonale juryen har fortsatt plass til flere medlemmer, så hvis man ønsker å være med i den nasjonale juryen, så sender man bare en mail til nm@speiding.no. I superfinalen så bedømmer man det som blir sendt inn fra den 13. juni, og når man har fått inn alle og bedømt, så har man en vinner av NM. Og da ser det sånn ut. Så det er kvalifisering, finale 13. juni, og så ny bedømming av finalen i superfinalen, og da har vi en vinner. Til kvalifiseringene så er det laget et oppgavesett fra prosjektgruppa. Det oppgavesettet er basert på arbeid som er gjort av en gruppe som har sett på revidering av regelverket i NM, og ser litt annerledes ut og har bygd opp litt annerledes enn de typiske NM-oppgavene har tidligere. Prosjektgruppa ønsker at flest mulig skal bruke minst 2 av disse oppgavene, litt for å få testet hvordan disse oppgavene fungerer i praksis. Og oppgaven er klima og miljø, en kreativ oppgave, matoppgave med fokus om å lage mat fra bunnen med enkelt utstyr og råvarer man kan få med seg på haik, friluftsferdigheter, oppgave om å sette opp leirplass, og fellesskap, oppgave om samarbeid, kreativitet og kommunikasjon. Alle oppgavene skal ha en større praksisdel, men også noe teori slags kunnskap. Og det må kretsene selv stå for, men den praktiske og selve oppgavedelen blir gitt i den nasjonale oppgavesamlingen. Det blir også laget mal for oppgavebeskrivelse og bedømningsskjema, som kan brukes som ressurs for de oppgavene kretsene selv ønsker å lage til kvalifiseringen sin. Hvis man har noen flere spørsmål, så kan man spørre de på nm@speiding.no. Man kan også finne masse mer informasjon på nmispeiding.no. Der finnes det de siste oppdaterte nyhetene, oppgavene kommer til å legges ut der, og man får se hvordan man kan melde seg hvis man ønsker det, eller spørre spørsmål hvis man ønsker det.